Hei, jeg heter Franziska. Og jeg heter Ann-Sissel, og vi jobber i fosterhjemstjenesten i Bufetat, Region Nord. Og hvis du kunne tenke deg å høre noe mer om hvordan man kan bli fosterhjem, og hvilke barn og ungdommer som har behov for fosterhjem, så håper vi at du kommer på et nettmøte med oss. Så hvis du ser på linken under her og melder deg på, så ses vi. Velkommen!